Så ja, du kan komme ombord bare en af gangen på lejderbåden. Flot. Hænderne op af lommen. Hænderne op af lommen alle sammen. God morgen, jeg heter Audun. God morgen. Takk. Og jeg sitter på Mathilde. Sur, gammel skipper. Så her er det bare å passe seg. Så jeg ønsker dere hjertelig velkommen ombord. Og så har jeg et mannskap med, men nå er visst bare 3. Hvor er den tyske? Ja, den kommer. Nikolai der med skjegg. Han er dansk, det kan han ingenting for. Og er styrmann eller vestmann. Og så har vi vår franske kokk i dag iført oransje regnjakke. Hun heter Marie. Og så har vi en norsk-hollandsk dame som heter Lisanne. Og så har vi hun er altså matros. Og så har vi en lett matros fra indre Søre Tyskland som heter Karina. Så dette går helt sikkert bra. Og den tager man på ligesom en jakke. Se. Og det ser let ud. Og det er det også indtil en vis grænse. Der lukker han veldig stramt. Okay, nu kommer det vanskelige, fordi at nu kan han ikke se en skid hernede. Det er fuldstændig vanskeligt for ham at se nok her. Det er derfor man skal være 2. Derfor skal man være 2, ikke? Prøv at se her. Kan du se, der er en rem her? Den kan han ikke se. Derfor så hjælper du med at sætte den på. Prøv at gøre det. I en nødsituation, så hjælper man hinanden. Og så strammer det. Okay. Ja. So maybe you can do the rope. Du kan hjælpe med det. You stand here on the other side. And you can help her and give her the rope. Okay. Skal jeg holde døde? Ja. Jeg filmer med. Okay. We own. Yeah. Og så forover. Ta en stol her som vi skal vise den med. Og vi har en til alle dere slik at dere kan øve etterpå. Jeg skal vise den et par ganger, og så kan dere prøve selv. Jeg pleier alltid å bruke en regel da, som gjør det lettere å hukse knuter, så det er en liten historie nesten. Og jeg begynner med å lage en dråpe. Og dråpen den ser sånn ut. Dråpen henger nedover. Det skal hun da. Ja, og les ta den høyre på kappen. Flott. Og så må du også dra i den der. Begge to. Ja! Se der. Bare dra, ja. Ja, godt. klarer vi ikke på det opp seg, men hvis man tvinner det, så blir det sterkere.
Ja, det pleide gjerne å ta nytt hvert år. Så ja, gjerne få nye skår på nye greiner, og slik at man kan ta nytt. Jeg kan ikke hele prosessen, men ja, eller jeg tror det litt større greiner vi tar på, men jeg har aldri gjort det, så jeg har ikke kunnskap om hvordan man lager det. Så det er ikke så enkelt hvis man får prøve en gang, så blir det ikke bra med en gang, så man må prøve seg mange ganger. Så dere ser forskjell på en skikkelig tau og det som er litt mer tullete. Ja, 1, 2, 3, og du hjælper også. Ja, det er så tungt. Sådan der. Så hiv det her på den her. 1, 2, 3. Godt. Sådan helt lyst til siden. Og den her tynde dyken her kan få Mathilde frem i 8 knop. Er det ikke utroligt? Sånn, ja. Vi holder den her. Sånn var det rett, ja. Så skulle jeg under treet. Nei, jeg skal ikke under, jeg skal rundt. Nei, du skal under båten først. Gå frem og tilbake, og så går han ned. Og hver gang jeg går ned, så kan han få det litt mer ekstra. Så frem, tilbake og ned. Frem, tilbake og ned. Det er veldig vigtigt at huske at gå ned, fordi i går det var bare frem og tilbake hele tiden. Og derfor får man jo ikke noget op. Så husk den der frem og tilbake og ned. Okay, sæt sejl. Oh my gosh. Kom an, dine dra! Ok, vi må sette på på! Ja, sæt på. Sæt jekker. Ja. Kom i gang med det der. Og kan begynne å jekke. Og Barbro kan jekke også. Ekstra. Ja, så kunne det måske blive tid til at vi prøvede at presse lidt, hva'? Jeg skal sætte dig i snitfælde, og så kan man gå ned og sætte. Og så vi skete det sånn sett fra vi var jo der og drømmer ned på det. Okay, så skal der være ro her. Skilaster her. Folkens, prøv lige at være rolig nu. Nu sætter vi sejlene, så kan dere som ikke har noget at gøre, I kan bare følge med på, hvad som sker. Kom her bak, så I kan se, at sejlene kommer op her. Det er faktisk ret flot. Okay, så sætter vi snipperne. Kom, hejs. Ja, kommer det. Skal vi bare snakke? Skal bare snakke, ja. Der kommer han, ja. Hallo, Nu kan dere begynde at trække igen. Hej, sejl. Kom nu. Jamen, Hva skal vi spille? skal vi prøve Der var det lam. Den litt raske, eller? Ja, den raske. Ja, det kan vi godt. Den her Ja, den, fint. Det er en polka, ikke også? Ja. Jeg kommer ind. Er der nogen, der kan danse polka? Hva merker jeg? En GM generalmotor. Det er en stridsvogn, opprinnelig bygd som en stridsvognmaskin. Er det god? Så er bang, Ja. da. Hæ? Bang. Nei, han har heldigvis ikke sagt det til noen. Ja, hva så kjører bil? Det er akkurat kjøre bil. Ja, sånn, ja. Ja, flott det. Så da må dere svinge litt babord. Hva sier var det? Det er du må dra da. Jeg må Ja, dra. det er rett. Møte med Elisabeth. Litt grann, bitte litt. Hæ? Bitte litt.
Ikke mer. Svinger mot Elisabeth, og så kjører vi rett inn i det. Nei! Jo! Den fine båten. Tuller, vi kan ikke ødelegge en så flott båt. Ja. Vent litt, Jørgen! Så bare prøv å få fatt i det. Jeg merker ikke. Hvor vil du ha forspringet? Jeg har jo høydeskrekken fra før, så dette er jo dritskjønner. Det var ingenting jeg gikk på. Og så akkurat sammen med de andre. Jeg var der. Har du noen skolen? Du, har du noen skolen? Så må være litt forsiktig med å Ja, takk for en herlig dag. En velkommen. Jeg kan kaste den der tøven på.